Hei, hei, hei. Hei, takk for sist. Velkommen. Velkommen til Wildcard FC. Wildcard FC. Wildcard FC. Det er en podcast om fotball. Hei og velkommen til Wildcard FC, Norges beste fantasy-fotballpodcast. Jeg heter Martin Sleipnes, og jeg sitter her som vanlig med Jon Roar Solseth. Hallo. Og Christian Wessel. Hallo. Dagens gjest jobber for TV2 med TV-konseptet over alle TV-konsept. Premier League. Woo! Altså, herregud. Du er forfatter av flere bøker. Ja, stemmer. Og du har din egen fotballpodcast med Alexander Skau. Mm. Fotballklubben heter den. Velkommen hit, Thomas Aune. Tusen takk for det, tusen takk. Veldig hyggelig forløpig. Hvordan går det? Jo, det går ganske bra. Vi må starte med det grunnleggende. Hvem heier du på i fotball? Jeg heier på Tottenham. Tottenham, ja. Mm. Så gøy. Ja, det er gøy nå i hvert fall. Det er ikke alltid det har vært gøy, men i år har det vært... Fortjener den sesongen her på. Tusen takk, altså. Så, men det kan jo fortsatt ende dårlig, da. Ja. Kort ned til femte. Det er overraskende. Har du trua? Hvordan tror du... Jeg tror Leicester kommer til å vinne. Ok. Ja, det er så få kamper igjen, og så er det... Det er 9 kamper igjen. Ja. Og si... Leicester vinner 5 kamper. Det synes jeg er veldig sannsynlig. Mm. Ja, da må Tottenham vinne 7. Ja. Det kan skje. Men de har et par tøffe kamper. Ja. Arsenal, da må Arsenal vinne 8. Mm. Det tror jeg ikke kommer til å skje. Jeg tror ingen kommer til å ta igjen Leicester. Nei, jeg har ikke tenkt på det på den måten før. Nei. At, matematikken bak det. Matematikken, ja, det er jo begynner å bli ganske bra avstand nå. Ja, det er 5 poeng. Mm. Mm. Og så er det noen som får kamper igjen, så er det... 5 poeng begynner å bli masse nå. Det gjør faktisk det. Mm. Jeg tenkte vi skulle... Jeg vil gjerne vite... du heier på Tottenham. Er det noe du hater? Jeg har hatt perioder hvor jeg hatet Arsenal. Sånn rett etter at Saul Campbell gikk til Arsenal. Åh, ja, det skjønner jeg veldig godt. Det var veldig godt. Ja, det skjønner jeg så godt. Men nå er det egentlig ingen. Altså, og John Terry har jeg hatt noen sånn hat-perioder. Jeg føler alle kaster inn en Chelsea, et lite Chelsea-hat på slutten. Ja. Er det sant det? Det er sånn lite sånn, altså Chelsea. Det. Ja, Chelsea er jo veldig lett å hat, tror jeg. Så det skjønner jeg egentlig veldig godt. Ja. De har liksom et gjeng som styrer der nede, og som han Ole Rolfsrud sa, dømte rasister som kapteiner. Og, ja, det er det, vet du. Og så har de også vært veldig god. Og når de er mye bedre enn laget dette, så blir man jo forbannet. Det er ekstra provoserende når det er han som skårer sånn 3 minutter på overtid, liksom. Ja. Det er jo fryktelig provoserende. Det er rett og slett bare provoserende. Ja, rett og slett. Men jeg vet ikke at mitt forhold til et lag baserer seg veldig mye på hvilke av mine bekjennskaper som heier på dem. Ja. Så for eksempel Chelsea, ikke for skrytt for mye av deg, så de jeg kjenner som heier på Chelsea er bare bra folk. Så jeg er bekjente mer som typisk heier på United, som er ræl folk. Da. Som ikke er bra folk? Nei, som jeg ikke liker på samme måte. Ja. Så det er mange jeg liker også som heier på United, men ja, det er veldig mange. Veldig mange, men, veldig mange. Veldig mange. Men de jeg snakker om nå, det er ikke dere som hører på. Det er ikke dere jeg snakker om. Men det er jo en del hyggelige folk som heier på både United og Liverpool, for eksempel. Selvfølgelig. Som allikevel akkurat når det kommer til United og Liverpool, så er de ikke så hyggelige. Ja. De forandrer litt karakter. Veldig godt poeng. Det får frem det verste i det, ikke sant? Ja, det gjør det. Altså, tenk deg, en Newcastle-fan er jo noe av det mest ufarlige som finnes. Ja. Det finnes jo ikke truende. De har jo ingenting. De har jo ingenting. Det er nesten som man kan splitte personlighet opp i den personen man er, vanligvis. Også fotballpersonene. Ja. Når man ser på laget sitt, eller... Det er liksom nesten 2 forskjellige personer. Ja. Som Newcastle-supporter så er mitt største fotballøyeblikk de siste 5 årene da jeg og Jon Roar så Arsenal vinne FA-cupen mot Hull på 17. mai. For en dag. Altså, det er den sykeste dagen. Da var jeg Arsenal-fan i de 3 timene, og det var nydelig. Det var deilig. Har det ikke vært noen lykkelige i Newcastle-øyeblikk i løpet av den tiden? Da de rykket opp, synes jeg var veldig gøy. Vant jo championship. Ja, det er det jeg snakker om. Ja. Ja. Da, det var, er vel den mest spennende. Altså den femteplass-sesongen da, som bare var helt pussig. At, da Papissis har skåret 13 kamper på rad. Og, ja, husker jeg det. Da vi slår Chelsea en periode. Ja, husker det. Ja. Men akkurat den Arsenal FA Cup-finalen, for da la jeg min klubb til Rødt til side.
Og bare lot meg rive med. Det var veldig gøy. Mm. Hvem synes du... Jeg tenkte vi skulle prate litt om hvem som har vært årets spiller til nå. Mm. Og så stryker jeg vekk Mares. Okay. Ikke lov til å si Mares. Fordi ja, okay. Ja, for jeg ville nok sagt Mares. Vi ja. Sier jo alle sammen Mares, ja. Selvfølgelig. Det blir litt mer spennende hvis du stryker. Ja, mm. Så hvem er årets beste Premier League-spiller? Thomas, du må begynne. Da må jeg begynne å tenke helt på nytt, da. Ja. Jeg er liksom fristende å si Jamie Vardy også, men han er jo... Det er jo en ting han gjør, da. Først og fremst, det er jo å score mål, og det er jo viktig det. Ja. Nå ble du satt på. Det var så forberedt på å si Mares, og bare tenkt Mares. Også Harry Kane har liksom ikke vært så heit hele... Nei. Men hvilke kandidater har vi da, hvis vi kan koke det ned til noen kandidater? Jeg har et svar. Hvem da? Kanté. Kanté? Ja. Det er liksom... Jo. Litt kjedelig å si Kanté. Ja, men, det er litt kontrært å si. Ja, det også. Men, ok, si meg. Den spilleren som har størst innvirkning, du kan jo kanskje si, altså for Tottenham så har jo den beste spilleren vært, hvem har det vært? Liksom? Alderferelt. Han gidder du i hvert fall ikke å si. Ja, men Dele Alli kan det også. Dele Alli er jo kjempegod. Ja, men da vil jeg si, Kanté har vært viktigere for Leicester enn Alli har vært for Spurs. Özil må jo nevnes. Jeg tenker det er flere, altså, Vardy, ja, Özil, Alli, hvem andre har man? Payet. Robert Huth. Ja. Payet, ja. Nei, men jeg kan ikke si Huth, men altså, poenget er jo at uansett hvor god Özil har vært, så har dette vært en klassisk Arsenal-sesong, kan vi ikke vinne noen ting. Nei, men man må skille mellom personlige bragder og klubbragder. Ja, det er sant. Det er derfor man har personlige bragder. Selvfølgelig. Det er hele poenget med det. Jo, jeg skjønner det, men jeg tror også at tar du vekk Kanté fra Leicester hele den sesongen, så hadde de ikke vunnet ligaen. Ja. Det høres ut som er at det er veldig vanskelig å si. Mm. Fordi det har hvem vært den nest beste. Hvem som er den nest beste. Ja. Fordi det er så tydelig hvem som er best. Mm. Men for min del er det Vardy. Ja, det er. Jeg synes egentlig ganske lett, fordi han er liksom den andre personen i Leicester supersesongen, som bare har vært det angrepet. Han er tross alt toppscorer. Ja, altså bare helt sikk god spiller. Mm. Han er en kontringspiss. Det er, jeg tror setter du han i en hvilken som helst annen situasjon, taktikkmessig eller lagmessig, så er du ikke i nærheten av de samme resultatene. Ja. Men han har jo, men det har jo passet veldig bra i år da. I år så har du jo, det skal sies. Ja. Så det er nok et riktigere valg denne sesongen enn mange andre. Men Marius har vært best. Ja. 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 Du har jo skrevet masse bøker. Mm. Fotballbøker. Mm. Hva blir neste boka? Jeg er ikke sikker. Vi har jo skrevet en sånn historiebok om liksom norsk fotball og en om engelsk fotball. Mm. Så er det enten en om en til om engelsk fotball, for det har skjedd så mye der. Ja. Eller kanskje en om resten av verden. Ganske vi. Ja, det er en gammel FIFA-tilnærming. Alle de ligaene som ikke var med, så bare heter Rest of the World. Ja. Hvilken bok er det som var artig å skrive? Du har jo skrevet Fredo Santos-boka, har du skrevet, ja. Og det er fotball-VM-boka som kom for 2006. Ja, lenge siden. Ja. Kanskje den siste. Det er så mye å ta ja. med engelsk fotballs historie. Mm. Ja, veldig mye fjasete som har skjedd i løpet av historien. Ja. Du kan jo skrive om det kuleste VM-et som har vært noen gang. Fotball-VM i USA, 94. Ja, det går, ja. Jeg vet ikke om jeg ville sagt det ordet. Du kan skrive den boka. Jeg kan skrive den boka. Ja, den er ledig, tror jeg. Men når du har skrevet masse bøker, så antar du har lest masse bøker. Ja. Ja, forstått det. Har du noen boktips til oss som ønsker å lese bøker om fotball som er bra? Biografier eller altså, everything goes? Ja, jeg vil jo kanskje... den boka som kanskje har gjort mest inntrykk på meg på en måte er kanskje Garincha-biografien. Ok. Som har skrevet av en fyr som heter Rui Castro. Og den er jo, det er liksom, det er en del kjedelige partier der, for så vidt. Men han hadde egentlig så vilt liv da. Så det begynner jo på en måte med at litt om... besteforeldrene hans, at de kom ned fra skogen, de hadde liksom levd opp i jungelen, og på den tiden så han skriver han at det var vel vanlig da at folk hadde det førsteføtte, de tok
De tok alltid og surret de, dyppet de førsteføtte i honning og grillet de over et bål og serverte de til besteforeldrene, til barnet. Det var sånn tradisjon. Drepte de? Hva faen? Ja. Hvor er dette? Det var i Brasil. Så altså, det begynner liksom der, og så er det sånn, forteller oss om Garincha at han bor i en liten by utenfor Rio, en drøy time utenfor Rio, som heter Pau Grande, og der var det ikke noe prostituerte eller noe sånt, så han var så utålmodig, sånn seksuelt, da han var, så han endte opp med å debutere med en geit, da han var 12. Så det er, den er ganske sånn underholdende, da. Jeg har faktisk lest at det er den dyrevaginaen som er nærmest den kvinnelige. Nei. Too much information. Hvor har du lest det? Ja, det har jeg lest det på, det er, valisere er jo kjent for sauer. Ja, de er kjent for å knulle. Uff. Uff. Det er jo, men... Nei, vi går videre til neste spørsmål. Øystein Kristoffer Paulsen spør på Facebook-siden vår. Har du noen oppdateringer fra bloggen til Andrea Sjavin? Nei, den er lenge siden jeg har lest faktisk. Den har jeg helt glemt. Nei, dessverre. Men jeg vet ikke om, jeg tror kanskje han har sluttet. Kanskje? Ja. Jeg har aldri lest den, så jeg vet ikke hva det er. Jeg fikk med meg den greia. Han er veldig sånn literal, at han er veldig sånn bokstavlig talt, holdt jeg på å si. Er det ikke det? Jo, det var vel det. Ja. Han hadde veldig rar språkbruk, og ja. Veldig, men ja, rare detaljer. Skriver han på engelsk? Ja, var det ikke det? Jo, han gjorde det, skjønner du. Han skrev liksom sånn... Sånn info, det var vi må nesten linke det, det var veldig spesielt. Vi må google det og sjekke ut. Og så har vi et helt spørsmål fra en som heter Knut Einar Mjåvatn. Hvem er Englands svar på Mjøndalen? Ja, det er jo kanskje altså sånn Burnley liksom. Burnley? At, eller, ja, det er ganske bra. Ja, med Bournemouth. Ja, jeg tenker kanskje også Bournemouth. At det er jo en for liten klubb som spiller i som spilte da i tippeligaen og røyk rett ned igjen. Så det er vel en eller annen sånn klubb som kanskje ikke egentlig hører hjemme der da. Nei. Er du Mjøndalen-fan? Nei, jeg er ikke Mjøndalen-fan opprinnelig, men jeg driver og lagde en serie om Mjøndalen i fjor. En serie som går på TV2 nå. Ja, jeg er nettopp ferdig nå. Ja. Du kan fortsatt se på Sumo. Alle gutta heter det. Alle gutta heter det. Ja. Kjempegøy serie. Og så er det siste jeg lurer på. Du har jo rest mye rundt i England på å lage reportasjer. Mm. Og møtt mye rare folk. Ja. Altså masse. Hvis man hører på fotballklubben, så har dere pratet om noen av de der. Og det er ganske mye gøy. Hvem er det rareste du har møtt? Ja, den rareste fyren er kanskje... En taxisjåfør som jeg liksom først bare traff tilfeldigvis i Liverpool. Ja. Som da viste seg at er, altså, han er så svær Tysklands-fan. Han ble det etter å ha sett Vest-Tyskland spille i VM 1974, tror jeg det var. Altså han er engelsk? Engelsk, ja. Fra Liverpool. Okay. Og er alltid, han var blant annet på under EM 96, så var han liksom og så England-Tyskland, heide knallhardt på Tyskland, og vært over og sett Der Mannschaft mange ganger liksom. Så rart. Ja, ja, veldig pussy type altså, men veldig fin. Han var fan av Tyskland og Britney Spears. Så han hadde sånn, han hadde en gang betalt masse penger for å meet and greet med Britney Spears, så han hadde også fått liksom... Han til å signere på underarmen og tatovert autografen. Oh, nei, what? Det høres ut som en som har mennesker innelåst i kjelleren, altså. Ja, det kan jeg. Men han var veldig blid og trivelig. Ja, på utsiden, ja. Det er det som ofte kjennetegner. Ja. Før vi går videre på runden som kommer, så må jeg si takk til vår sponsor stayhard.no. Masse merkeklær, gratis frakt og kjapp levering. Nydelig nettside. Sjekk det ut. Gå inn der og kjøp litt klær. Sjekk det ut. Nå går vi over på runden som kommer. Wait. Runden som kommer, det er jo en veldig amputert runde, takket være FA-cupen. Så det er bare 5 seriekamper. Er det den mest amputerte runden vi noen gang hadde? Jeg har aldri opplevd noe. Er det det? Du, det var for 3 sesonger siden, så da visste man ikke at det skulle bli samme amputerte runde da. Men da snøværet gjorde at nesten alle kampene ble avlyst. Okay. Så det var 2 oppgjør, altså 4 lag.
som spilte. Ja. Og skåret Tim Cahill 2 mål, og da var kapteinsreglene annerledes. Så hadde du ikke visekaptein, men du hadde enten visekaptein etter den som var i best form, eller den som var dyrest. Så alle som da hadde Timmy Cahill, nei, eller... Timmy Cahill. Alle som hadde etter form fikk Tim Cahill. Ja. Og 32 poeng i da en runde hvor veldig mange andre fikk 5-6, så det husker jeg veldig godt. Ja, men, utrolig. Men som planlagt amputert runde, så er nok dette et av de mest anemiske. Ja, vi startet med Norwich mot City. Aguero bommet på straffe sist, og det var det som skilte fra at det ble en helt, ganske bra runde til en fantastisk runde for han. Norwich har 3 ettmålstap på rad, og City har vunnet 2 av sine siste 8 bortekamper. I tillegg så har de Champions League påfølgende tirsdag, er det? Onsdag, uka etter i hvert fall. Ja. Kommer det til å bli, tror du det kommer til å bli grusing her? Det blir kanskje ikke målfest, men altså, Norwich sitt forsvar er jo ikke så imponerende da. Nei, ikke helt klart. Så jeg vil jo tro at at City vil score fort 3 liksom. Ja, absolutt. Jeg sjekket Aguero sin stats mot Norwich, og han har da, det har vært 6 oppgjør i hans tid mot Norwich, hvor han har startet 5 av de. Skåret 6 og hatt 5 målgivende. Så, det er bra stats, ass. Det er veldig god stats. Det eneste jeg så som var bedre stats mot et enkeltlag var Suarez, var helt tullet. Også mot Norwich, type. Ja. Norwich som får gjennomgå de der gode sparrene. Og det, en annen ting som jeg liker å se på er da at de som spilte forsvar i de kampene, så er 3 av de fortsatt de som spiller forsvar for Norwich. Så det har ikke vært mannskapsendring der i stor grad. Ok. Til sammenligning, så ja, vi kan snakke om det etterpå, men Kane mot Villa ser ikke like rosenrødt ut. Nei, men ok, men det er jo egentlig det store spørsmålet er jo hvor mange mål kommer City til å score? Skal man få på midtbanespillet fra City? Skal man, det er jo de tingene vi må begynne om. Det har vi jo snakket om flere podcaster egentlig. Ja. Man må jo egentlig få på 3 City-spillere nå. Hvem ser best ut av Silva og Jaja? Prøvde å ha Jaja en periode, og da svikter det alltid. Han er litt ujevn, altså. Ja. Så jeg stoler ikke helt på Jaja, at Nei. Han kommer til å levere. Men det som de jo gjorde sist var å spille 4-4-2 med Bonny på topp også. Så at hvis det er en ledig plass opp i angrep, så er det også et alternativ. Men altså, han er ikke en fyr man kan regne med at spiller langt fremover. Hvordan er eierprosenten på de to spillerne egentlig? Ja, jeg har 13. Silva har mindre. 6 eller noe sånt. Da bekker du over til Silva på meg, altså. Det var en større differensial, og så er han bare... Hadde han 2 målgivende sist? Ikke sant? Jeg sto jo mellom de to sist, og valgte jeg og kom jo 1 poeng bedre ut. Ikke sant? Det. Men jeg tror nok det kommer til å være resten av sesongen, at det er ganske likt så frem til jeg ikke... bestemmer seg for å begynne å surmule. For han har en tendens til å plutselig bli sur for et eller annet. Ja. Veldig spesielt, og det tror jeg ikke Silva er typen til. Ja, det er veldig jevnt mellom de to også. Ja. Da bare sier vi det. Jeg tenker en forsvarsspiller, en midtbanespiller, en spiss er den smarteste tilnærmingen. Hvem i forsvar burde man bytte på da? Nei, det er jo alltid tryggest med Kompany, men han er jo dyr da. Nå har jeg ikke de prisene i huet der. Kompany koster 6,1 og Otamendi koster 6,5, og så er det de backene som er litt under igjen, men de roteres jo. Det er det. Saboleta, man kan liksom ikke stole på at han spiller. Nei. Så jeg går for Kompany da. Ja, det er det jeg har gjort. Nei, jeg er enig med Kompany. Ja. Jeg tenkte, siden det er en litt abortert runde, så skal vi prate litt mer om Norwich. Okay. Fordi Norwich, Sunderland og Newcastle er jo en slags tremannsliga der vinneren ikke rykker ned. Hvem kommer til å rykke ned? Hvem kommer til å vinne den tremannsligaen? I og med at jeg da er involvert i dette personlig, så kan jeg si at hvis McLaren beholder jobben, så rykker Newcastle ned. Hvis han får sparken og de får inn Nigel Pearson, eller David Moyes, så tror jeg Norwich rykker ned. Ja. Ja, jeg tror de kommer til å gi McLaren fyken da. De må jo gjøre, jeg skjønner så, ikke hva som... Jeg tror nok de venter på å ha en klar,
Men at han ikke, ja, dreit seg jo litt ut med at ikke ha det sist, på en måte. Da John Carver ble sittende med ansvaret ut hele sesongen, så jeg tror kanskje de ønsker å kanskje ha noe line-up da, at det er derfor det drøyer. Men jeg regner med at, at det er det som skjer, og at Newcastle ender opp med å holde seg. Det. Hvis du ser på altså, kvaliteten i troppen, så, så er jo, har jo Newcastle på papir et mye bedre lag. Godt lag. Et godt lag. Mm. Og så man skulle jo tro at det skulle være nok til å holde det oppe, men så har vi jo sett veldig mange ganger at det er ikke alltid det holder. Det er mye mentalitet som spiller inn der. Men det avhenger veldig av hvem som kommer inn, tror jeg. Altså. Team Sherwood. Jeg har sagt mange ganger før at da bytter jeg lag. Ja, men det gidder jeg ikke. Jeg tror han kunne gjort en helt ok jobb ut sesongen. Det gikk i faen i helvete. Det her er en greie Christian har sagt kanskje, vi har laget, siden vi begynte. Vi har laget 77 episoder nå, og Christian har sagt i 60 av de 77 at han hatet Team Sherwood. Ja, det, jeg skjønner det. Det hadde vært artigst i hele verden. Men jeg, altså, Tottenham har prøvd å ha han som manager. Jeg slutta ikke. Nei. Men det var bare, jeg bare gledet meg til han slutta. Mm. Nå har dere fått Pochettino da, så kanskje det er litt sånn, sånn som med mennesker at de har en veldig dårlig kjæreste som lærer de hva de ikke skal ha. Så neste kjæresten blir veldig bra. Ja. Tror kanskje det er litt sånn. Hva du tror Solseth vinner de tre lagene? Jeg tror det blir Sunderland som holder seg oppe. Ja. Rett og slett fordi det er Big Sam som har dem. De ser litt mer og mer solide ut, egentlig. Ja, egentlig. Defoe er også... Ja. Altså, de har... De er gode. Og så har de signert Eboué. Eboué. Ja, legenden. Det helt, han har ikke spillet fotball på to år. Nei. Hva er det han har gjort? Jeg skjønner ikke den signeringen der. Men jeg så, jeg leste at han har jo imponert veldig på prøvespill. Det er derfor han fikk kontrakten. Ja. Så noen måtte jo bo i Eboué. Sikkert trener masse. Men nå har jo Newcastle tapt dette Tyne Wear Derby som kommer nå, om ikke smalt for lenge. Det er vel neste runde. Neste runde. Er det fem eller seks på rad? Seks på rad. Seks på rad. Og det ser nok ut til at det blir en syvende på rad, og da begynner det å se farlig ut, altså. Men er det ikke player, er det ikke et eller annet de pleier å ha en ny manager rundt i Tyne Wear Derbyene? Det er sant. Det er sant, det. Tradisjon. Stemmer det. Ja. Og det har Sunderland også hatt mye nye managere til det derbyet. Ja. Og de har vunnet det. Altså, du har jo Poyet vant det, du har... De kan jo komme inn. Ja, de kan jo vant det da han tok ødeladressen sin. Det her ser mørkt ut, Christian. Ja, jeg, det er veldig spesielt, for Jonjo Shelvey har liksom kommet inn og fått kapteinsbinde og driver og kjefter på spillere, og det er... Hva skjer med det? Det er en pussig situasjon, altså. Ja, vi beveger oss videre nå til neste kamp. Ja. Bournemouth mot Swansea. Har du noe Siggy-tall til meg, Christian? Ja, av de som har flest skudd innenfor boksen, og også skudd, altså ikke skudd på, altså midtbanespillere da, ja. så er det Eriksen, Sigurdsson, etter at Gaudelin, eller jeg vil si Gudelin, men kom inn på, så har han vært veldig gode stats. Ikke så gode kreative stats, han har ikke nøkkelpassninger oftere enn hvert 140. minutt, ja. Men han skyter mye, og har jo også scoret mye. Masse mål. Og ble jo også da hvilt en omgang mot Arsenal, så han burde være frisk i beina. Fikk likevel poeng. Fikk likevel poeng, og Swansea er litt i dytten, altså. De var i fare for å bli med i nedrykkstriden, og så... Klarte de å dra seg litt opp etter... Ja, nå rykte de ikke ned 8 poeng. Nei, på ingen måte, ikke sant? Men nå handler det mer om å avslutte sesongen på best mulig måte. Ja. Og Sigurdsson er, som de som har spilt fantasy en stund, en nydelig spiller å ha i de situasjonene. Tror du han kommer til å fortsette å levere poeng? Ja. Det er så enkelt som det, da. Det er ikke så mye å tenke på, egentlig. Nei. Må ha Sigurdsson, altså. Får han poeng borte mot Bournemouth, da? Ja, det tror jeg ikke. Fordi det forsvaret der er heller ikke så imponerende da. Nei, de har ikke, de har jo hatt, de slapp inn mål sist nå. Før det så hadde de to clean sheets på rad, ganske overraskende clean sheets. Mm. Og det er jo mange som har Daniels og Smith. Mm. Er det her, man har vel kanskje ikke råd i denne runden her til å bank nå, de sier det. Nei, de må spille. Daniels må i hvert fall spille, for han skårer uansett. Ja. Altså han får så mye poeng at han må bare spille hver runde. Jeg sjekket jo også hvor mange poeng per kamp Daniels har fått de siste 7. Mm. Og han har rett og slett fått 8 poeng per kamp. Det er så sykt! Og det er helt, helt rart for en forsvarsspiller til et nyopprykket lag som ikke holder nullen så mye, å få så mye poeng. Ja, det er helt absurd. Ja. Så han er en spiller som sånn som Baines var i gamle dager, som bare må spille alle kampene. Mm.
Jeg sjekket oppgjøret tidligere i sesongen, endte 2-2. Det var helt på slutten, egentlig. Man må starte de forsvarsspillere man har fra begge lag. Ja. Så får man heller håpe at man slumper inn det poeng. For jeg tror fint Sigurdsson kan score. Ja. Og jeg tror også fint Bournemouth kan score. Men du kan også raske til deg et eller annet assist bonus, du vet ikke. Men jeg så bare på den midtmannen der, så Matt Ritchie har jo også fått håva inn med poenget de siste rundene. De siste på kampene, ja. Han hadde seks siste kampene, så hadde han snitt på over seks. Ja, han hadde fire av de seks siste kampene han vært involvert i mål. Ja. Jeg sjekket akkurat det faktisk rett før. Ja. Det er ganske sykt. Ja, det er det. Han hadde en sånn 13 poenger også. Han var en spiller som veldig mange hadde tro på. Jeg hadde han jo første tre rundene, så det virker som han hadde bestemt seg for å levere nå. Burde man ta hits for å få 11 spillende spillere den runden her? Spørs hvor mange hits. Har du noe å si? Altså, ja. Premisset er, hvis du har 8 spillere, og du ikke klarer å fylle de tre siste plassene på laget, så er det da, gitt at hver spiller får i hvert fall 2 poeng, så koster jo hittet i praksis 2 poeng. Ja, men her er clue at hvis midtbanespillere du tar ut er spillere som Payet, Firmino, et cetera, så er det spillere som om ikke alt for lenge har dobbelt gameweeks, som er i form. Så hvis de spillerne du tar ut er spillere som du ville bytte langsiktig uansett, så vil jeg se på det som bare en minus 2. Men det er jo, alle har jo 5 i forsvaret, det er 2. En i hvert fall, eller 2 av de bak ræl spillere. Jeg kommer til å ta minus 4 for å bytte 2 forsvarsspillere. Ja. Jeg synes det er så rart, altså nå har man hatt sjanse til å planlegge mot det her så sykt lenge. Og så kan man begynne å ta hits. Jeg gjorde noen transfers tidligere uka, tenkte ikke på at Arsenal hører det. Vi satt jo med Sven her, som hatet seg selv, for han hentet Øsil. Jeg kjøpte Ospina, kjøpte jeg. Og nå har jeg 2 keepere som ikke skal spille. Altså, av min ene spillende forsvarsspiller er Matt Target, som egentlig ikke er en spillende. Han er den eneste med kamp, da. Så jeg har ingen forsvarsspillere denne runden. Ja. Men jeg synes, bare for å svare på spørsmålet, synes jeg det er verdt å ta en hit, i hvert fall. En hit? Ja, men det kommer så an på hvem de spillerne er du tar på. Og de er spillere som kan levere resten av sesongen, ja vel. Men for å ta et eksempel, da, sånn som jeg kommer til å hente da, Company og Fuchs innenfor Ward og... Flott. Ikke sant? Det er, det er bra. Det er gode bytter, det støtter jeg. Ja. Flott. Absolutt. Så lenge du ikke må liksom rette det opp. Jeg skal jo ikke ha Ward noe mer. Nei. Han skal jo ut. Ja, da er det nydelig. Ja. Da støtter jeg ikke så mange. Hvis det bare er sånne bytter, ta hit på hele laget. Pace på. Stoke mot Southampton. Hvem er det som er interessant på Stoke? Altså, Stoke og Southampton, jeg synes liksom hele, begge lagene er liksom fylt opp med litt sånn, akkurat nå. Fordi det er bare sånn akkurat sånn de ikke rekker opp. For meg. Ja. Du har hatt Diouf, som har levert 2 kamper på rad nå. Ja vel. Ja, det tenker jeg også tenkte å si. Og så har du Arnautovic, som har levert i løpet av de siste 4, og så... Det er bra, da. Ja, levert ikke sist, da. For så vidt, men det er andre spillere jeg ville hatt før det. Det mest interessante med hele kampen, synes jeg, er Butland versus Forrester. Hvem av dem er det man vil spille? Skåre noen av dem. Eller altså, skåre noen av lagene. Har Southampton, kommer de til å holde clean sheets fremover? Nei, gjør de det? De har jo liksom tapt seg litt bakover. Altså, Forsters form har jo vært litt dalende. Ja, plutselig et par tabber, altså. Så jeg hadde ikke stort på forsvarsspillere til Southampton. Nei. I den kampen der så har jeg Arnautovic. Han altså er sånn der... Skal jeg fortsette med det eller ikke? Så er det kommer noen slengere på 15 her og der, liksom. Ja. Det er frustrerende med sånne spillere, altså. Som gjør masse poeng. Det er hans Barkley, da, på en måte. Ja, men de har Barkley også. Ja, uff da. Ja. Og så er jo, men jeg lurer på en ting. Shawcross er jo tilbake. Ja. Jeg så ikke Chelsea-kampen. Men Chelsea skårte jo bare 1 mål. Stoke var best den kampen. Ja, var de det? Hvor bra var de? Hvor mye bedre var de? De var ikke bedre enn Chelsea, nei. De var mye bedre enn de på slutten. Hadde de skåret vinnemålet, hadde det vært helt fortjent. Ja, altså, Stoke hadde 3 store sjanser.
Og så hadde Chelsea et ganske hissig bombardement. Det var en grunn til Butland fikk jo hadde ni saves eller noe sånt. Mm. Ikke at sjansen var så god, men Chelsea burde klart å gjort noe mer. Jeg føler at den kampen her er battle of the goalkeepers. Det er ekstremt mange som har enten Butland eller Forster. Southampton borte har ikke scoret mye mål, for å si det veldig snilt. De har scoret ett de siste tre. Og Stoke med Shawcross hjemme har også vært veldig gjerrige, så det lukter under 2,5 mål og 0-0 der, tenker jeg. Hva du tror? Ja. Under 2,5 mål er jeg enig, men jeg hadde ikke satsa på forsvarsspillere fra Southampton. Ja. Nei. Men, nei. Kanskje heller Butland? Ja, heller Butland. Ja. Ja, jeg tror Heimebane og Shawcross tilbake. Egentlig med på det. Aston Villa mot Tottenham. Hasse Hope var jo gjest en gang og sa at alltid når et lag spiller mot Aston Villa skal ha kaptein på det andre laget. Åja. Ja, det husker jeg. Det kunne vi jo for øvrig gjort i fire siste rundene og tjent grovt, fordi alle har levert. Stemmer. Nå har jo Tottenhams, de har jo Dortmund i morgen. Tror du det har noe å si for denne kampen her? Ja, altså de har jo, en del av de andre Europa-ligge-kampene så har de jo kunnet hvile litt folk, og de bytter jo ut sånne der 4-5 spillere. Ja. Men jeg tror jo Harry Kane tror jeg kommer til å spille på Tottenham. Han må spille mot Dortmund. Ja, det tror jeg. Så bytter de kanskje bekkene. Ja. Og kanskje sånn for spillet. Men ellers så tror jeg mye av det samme blir den samme elveren som både torsdag og søndag. Ja. Så det sliter jo det, men det, nå har de jo de har jo gjort det overraskende bra da, på søndager selv etter Europa Liga. Det er bedre enn de har gjort det tidligere. Ja. Så jeg tror jo fortsatt at Tottenham skal slå Aston Villa. Ja, det må de. Det må jo det. Men altså, det på en måte, kommer de til ikke å slå 4-0. De? Nei, nettopp det som er. Kommer de til å slå de, eller kommer de til å gruse over de? Sånn som laget har gjort nå de siste fire rundene. To mål, tipper jeg, de kommer til å score. Ja. Tenkte jeg bare skulle nevne at Ali er suspendert i Europa-ligaen, så han kommer til å være helt frisk og vilt til søndag. Mm. Er det? Ja. Han er suspendert. Deilig for de som har Ali, da. Deilig for de som har Ali. Jeg har jo, må jo benke enten Mares, Jaja, Siggy, Ali eller Eriksen. Så jeg har et veldig vanskelig situasjon. Enn å være i en sånn dritt situasjon. Altså, jeg har ikke én forsvarsspiller, men for mange angripere. Jeg er med på det han Jon Roar sa, at her må du, må du planlegge bedre. Ja, dere har rett i det. Men Thomas, når de har kommet så langt av Spurs, så en kamp mot Dortmund på den, du må jo ta den kjempeseriøst. Jeg kan ikke se for meg at de roterer det som er naturlig å rotere, men utover det så kan du jo ikke hvile noen i en så stor kamp. Nei, det er jo en kjempekamp, og det er jo Tottenham, det kan være det vanskeligste laget Tottenham møter i Europa-ligaen, liksom. Så de må jo bare prøve. Ja. Hva du tror, Solset? Er det bare tror du Tottenham, hvordan tror du kampen blir? Nei, det er enig i det som dere sier. Jeg tror det spørs blir å gruse over dem. Å gruse? Jeg tror det blir bare å gruse dem. Tre dager etter ja, jeg tror hardeste kampen til noe i år. Ja. Jeg tror ikke Chadley på topp. Jeg tror ikke det har så mye å si. Nei. Altså, fordi som treneren til Villa sa, når du har fått så mye juling, så er det en mentalitetsspørsmål. Det har ingen selvtillit, liksom. Nei. Uansett hvor Spurs på 50% tror jeg grus til Villa på søndag. Ja, det tror jeg også. Sorry, jeg tror det blir grusing. Jeg tror man bør ha tre Spurs-spillere. Ja, da går vi videre til rundens siste kamp. Mandagskampen. Leicester mot Newcastle. Altså, er det noe som er bedre uten å komme da enn å ha en kaptein på en mandagskamp mot for godt lag mot et ræva lag? Nei, så lenge det går inn så er det jo veldig deilig. da er det deilig. Men det kan være en veldig frustrerende opplevelse å sitte der og så skjer det ingenting. Ja. Leicester har jo de har jo slitt litt mot de antatt svakere. De har jo endt opp med å ta en del poeng da, men de har ikke akkurat kjørt over lag her. Nei. Men jeg tipper
Jeg ser for meg en 1-0-seier. 1-0. Ja, det, jeg er enig med Thomas der, fordi det virker som Leicester har en litt annen tilnærming nå enn de hadde tidligere i sesongen, at de er helt komfortable og fornøyde med å vinne 1-0, få de 3 poengene, fremfor å gå for noe særlig mer enn det. Og Newcastle er et lag som hvis de får et mål imot, så kommer ikke de inn i den kampen igjen. Det har de ikke mentaliteten til. Newcastle har sluppet inn like mye mål på de 3 siste kampene som Aston Villa. Mm. Ja, ikke sant? Det er ræva. Ja. Det er ganske greit. Og toppskåren i ligaen spiller på det andre laget. Ja. Han har ikke skåret så mye det siste. Nei, han har ikke det. Men, ok, du sier 1-0 da. Ja, jeg ser liksom ikke for meg at de kommer til å, at de kommer til å renne inn mål. Nei. Det er jo vanskelig. Jeg føler det er vanskelig å spå, liksom. Jeg er enig i det at Leicester kanskje chiller og tar det med ro. Men hvis liksom det plutselig blir easy-peasy, lemon squeezy, så pacer de jo. De kan jo fint score masse mål mot Newcastle. Ja. Det eneste jeg hadde vært redd for, eller er redd for som Newcastle-supporter, er hvis nivåforskjellet er så stort at det begynner å bli sånn lekestue. Altså sånn at de tenker sånn at de ikke må prøve så hardt for å score, men at de bare vil gjøre det for moros skyld. Ja. Hvis det blir en jevn kamp, og så kan de si seg fornøyd med 1-0, men hvis det begynner å bli sånn, se hvor mange ganger Mahrez kan drille Coloccini på ræva, og det kan jo fort skje. Hva var den staten med Newcastle på bortebane i år? Jeg leste, de hadde vunnet, de har 2-1-17 på de siste 20 bortekampene. Det er helt sick. Dette er det, da en manager som fortsatt har jobben sin. Ja, det er ubegriplig. Ja, det er helt ubegriplig. Det siste jeg vil prate om før vi går videre til neste spalte, er at det var noen som kommenterte at jeg lignet på Matic. Ok. Synes ikke det? Har dere litt tynn, synes jeg. Matic. Ja. Dere har mørkt hår og høye, det er det eneste likheten. Ja, Matic har det østeuropeiske utseendet. Ja, det har jeg. Det har ikke du. Åja. Nei, og så har han litt sånn innsunkne øyne. Blir du spurt om hvor ting er når det går i Øst-Europa, liksom? Hver gang jeg er der, så spør du. Nå trodde jeg du skulle si en byggevareforretning, eller jeg var ikke helt sikker på hvor du var på veien med det greia. Nei, det blir jeg ikke. Takk for at vi fikk avklart det. Vi går videre på Hot Topics. Vi startet, vi river fort gjennom. Eriksen eller Sigurdsson? Sigurdsson. Skal jeg bare bønke Eriksen? Er det det dere sier? Eriksen er ikke i kjempeslag. Han er ikke det, han har 2-2-2. Ja, altså. Ja, jeg hørte ikke at du hadde Eriksen, da ville jeg helt klart bønke av Eriksen. Ja, for jeg er enig, jeg tenker Sigurdsson selv. Altså. Jeg tenkte også Sigurdsson, men... Ja. Men samtidig så er Eriksen spillet på et bedre lag. Altså Eriksen er også kjempegod, så du risikerer jo å brenne deg uansett. Men når du først da står opp i det, Marit, så banker Eriksen, tror jeg kanskje. Ja, for magefølelsen min er Sigurdsson her også. Ja. Antonio eller Len? den er vanskelig. Ja, for Len har vært. Ja, men Antonio også har vært. Vi har vært. Ja. Jeg går for Len, ja. Ja, koselig. Jeg må først bare spise hatten min litt overfor spis deg. Spis hatten? Ja, spis hatten. Fordi, ikke ordene dine. Nei, hatten. Hva sier man? Sier man ikke? Er ikke det et ordtak? Spis hatten overfor noen har jeg aldri hørt. Men nei. Det er jo, jeg liker det. Ja, du starter det. Kjør! Man bøyer seg i hatten. Ja, og man tar med seg hatten. Man bøyer seg i støve. Det sier man. Det var en heidig vengspøk. Ta hatten og går. Men jeg skal ikke gå. Men jo, uansett, fordi Solseth her lanserte Lennon, og det er 3-4 uker siden. Nei, det er lenger. Ja, lenge siden. Du, det som var greia var at vi pratet om det, jeg og du pratet om det i lag, og du var helt imot det. Ja, det er det jeg kommer inn på nå. Ja. Og da foreslo Solseth Lennon, og han har jo levert så sinnssykt siden da. Så jeg vil bare beklage min arroganse på det tidspunktet. Han har en conversion rate på 60%. Jeg sa det samme, ja. Helt sykt. Jeg synes det er vanskelig å velge dem, for de har ikke så digg kampprogram med noen av dem. Nei. Begge ingen av de har kamp for det første. Nei, ikke, ja, men regner med at vi ikke snakker om denne runden nå. Ja. Da er jo begge uaktuelle. Ja. Men etter det, så møter begge topplag og
diverse altså, men jeg får svar da. Jeg sier Antonio. Nei, jeg sier Antonio. Jeg liker ikke Antonio. Lennon. Men det har jo vist seg ikke være en smart taktikk å gå etter hvem man liker. Nei. Men Everton ligger altså an til å ha tre double game weeks. Ja, jeg sier Lennon. Ja. Oh, ja, svarte. Ja, da sier jeg også Lennon. Jeg bytte til Lennon. Ok. Og så siste dilemma er Williams eller Daniels. Ja, den synes jeg er relevant. Det var fin. Ashley Williams? Ashley Williams. Mannen som får tre bonus hver gang de holder. Oh. Det er fire ganger nå det har skjedd, ass. Jeg går for Ashley Williams, jeg tror jeg. Jeg gjør det også. Jeg går for Daniels. Jeg tror det er større sjanse for at Swansea holder nullen. Når det er sagt, så har Daniels en helt uovertruffen evne til å karre til seg poeng. Ja. Ja, snakker vi bare nå om denne runden? Eller? Snakk om livet. Ja, om livet, det er veldig Daniels, bare fordi han har bare de siste... Du er forelsket i Daniels. Ja, jeg er det. Men det er også kålet. 14, den siste gameweeken, jeg kålet det alt for sent. Ja, men du kålet, altså, jeg husker du sa at nå må man bare få han på. Ja, man må få han på, siden da har han levert. Ja. Sikkert mye. Ja, nettopp. Det er to sånne litt sånn pussy spillere du har kålet. Altså, Lennon og Daniels, hvem er det som kåler det, liksom? Solsett. Ja. Vi går videre. De beste tipsene. Belly. Hvem man burde ha på laget. Hunt. Det er vel det som er det smarteste valget. Godt poeng. Nei. Jo, det tror jeg. Nei. Hæ? Hvordan går det an? Dette er spennende. Rundens spillere. Før vi går løs på det harde, så må jeg... Hvem synes du er den flotteste spilleren i publikum? Ja, nå. Flotteste. Vakreste. Og kjekkeste, liksom. Kjekkeste. Nasser Chadli, kanskje. Mhm. Han har blitt nevnt før, ja. Jeg merker at andre menn har en preferanse for litt sånn folk som holder av solsengen din nede i Middelhavet der. Altså, folk har lansert Pelé. Pelé har blitt lansert. Chadli har blitt lansert. Mares. Alle de ser som de kunne smurt inn ryggen til mora di, liksom. Ja. På Lanzarote. Ja, sa vi i morges. Hvem er Vardy, Harry Kane? Heller den retningen. Jeg er med på Chadli. Ja. Hvem skal være rundens kaptein? Thomas? Jeg har jo ikke Aguero, så jeg kommer til å gå for Kane av de jeg har. Men jeg satt jo på en fotballpub og så City-kampen. Ja. Og da var det veldig frustrerende å ikke ha Aguero. Ja. Så jeg ble veldig lykkelig da han bommet på straffene. Ja, det skjønner jeg. Men jeg ville jo ha gått for han hvis jeg kunne valgt fritt. Ja, for han er bare best. Ja, han er jo i godt... Ja, han er jo det. Og han er i godt slag, liksom. Og City virker som om de har ting på gang, og Norwich er ikke så flinke. Nei. Solsett, hva du synes? Jeg har Aguero. Ja. Fordi på bakgrunnen av den statistikken han har mot Norwich, og Norwich er et dårlig lag. Ja. Christian? Dette er en sånn runde hvor jeg tenkte litt mer enn jeg vanligvis gjør, fordi jeg tar jo Aguero sånn generelt, for han er min yndlingsfotballspiller. Men jeg vurderte å ta Kane som en differensial, for jeg ligger såpass langt bak at jeg må begynne å gjøre ting. Men så jeg, som dere andre også har gjort på statsen, og Kane har ikke vært voldsomt god mot Villa, altså. Og Aguero har vært voldsomt god mot Norwich. Ja. Så jeg føler det blir en unødvendig stor risk å ta noe annet enn Aguero. Kane tar jo straffer da, men bortsett fra det så har han heller ikke scoret så veldig mye. Han scoret veldig fint mot Arsenal da. Ja. Men han har jo faktisk ikke scoret så veldig mye heller i det siste. Han er liksom litt rusten. Jeg tenker, hvis du gir meg valget mellom å sitte og håpe på at ikke Kane skårer, eller håper på at ikke Aguero skårer, så er jeg veldig mye mer komfortabel på og mindre redd for Kane enn jeg for Aguero. Ja. Men hvis noen kan få en spiller til å komme inn i skåringsform, så er det jo å putte et nydelig mål mot Arsenal, og så møte Aston Villa. Ja, det er godt sagt. Jeg kommer til å avgjøre det her etter Tottenham Dortmund i morgen, torsdag. Og så hvis det er en kriget slitsom kamp, så får følelsen av at det her blir tungt, så kjører Aguero, hvis ikke så kjører Kane. Fordi det er Villa. De er bare det dårligste laget i England. Ja. Og Kane har jo også vist da, at jeg liker det mye bedre enn sånne spillere som Vardy, som ikke har så høyt poengtak. Så har jo
Kane for eksempel med den Chelsea-kampen viste at han kan få monster scores. Kan få masse poeng. Han kan få 20 liksom, og så han et godt alternativ også. Ja. Rundens differensialspiller, altså den spilleren som ikke eid av alt for mange. Solseth, du kan begynne. Det er ganske vanskelig å finne veldig denne runden, men jeg har King. King. Joshua. Fått seg en unge, fått seg et mål. Kjør på. Kjør. Bare få han på. Ja, det greit. Han en livsdytten da. Tenk deg så glade dagen ja. På sørkysten der. Han billig også da. Ja, han er kjempebillig. Ja. Og han billig, ja. Spiller fast. Og han ja, midtbanen er nå. Romsåsgutt, er det greit? Hva du sier? Ja, jeg tenkte faktisk på King, men Bonny også. Ja. Jeg har litt tro på at han kan fort putte part 3, altså. Han blir jo sikkert å spille. Jeg tror det. Ja. Det funket jo såpass bra sist. Og det er jo 4-4-2 som har funket tidligere også, når jeg har spillet med to spisser. Seco og Aguero i fjor og så videre. Så jeg er med på den. Eventuelt Elliot på Bournemouth. Elliot på Bournemouth? Nei, ikke Elliot. Nå står det stille. Richie? Richie. Ja, han er også fin. Jeg sier en spiller som er... Dette er veldig brandfakkel. Men det er fordi at denne spilleren... Gitt at du har tre City-spillere, så er det her... Mener jeg er den eneste spilleren som man kan ta på nå, som har kamp nå, og double game week om 4 runder. Og det er en spiller som heter Andros Townsend. Ok. Som kommer til å spille. Han skal da. Hamstring. Det er ikke hamstring, det er nok. Det er bare nok. Ok, det er nok på hamstringen i så fall. Det er samme det. Ja. Ok. Men det her må man følge med og vente pressekonferansen på fredag. Ja. Men uansett så har de Sunderland i neste kamp. Så har de en double gaming som kommer etter det. Og det er alltid et lag av de som holder på å rykke ned som kommer til å reise. Og Newcastle synes jeg har gode forutsetninger for det hvis de får fjernet manageren. Så det er en sånn spiller som jeg synes er verdt å følge med. Ja. Veldig belly, kommer til å spille fast. Lurt. Er en scorer hvis han er i dytten. Og har da gode forutsetninger med kamper. Men jeg vil ikke anbefale å sette han på noe. Jeg vil bare si det. Men jeg synes det er en fin shout-out. Ja. Shout, eller hva heter det? Shot. Shot. Jeg skjønner ikke at ingen av dere har sagt han, men jeg sier sikkert sånn det da. Ja. 5,9%. Fortsatt. Kjedelig. Ja. Det er litt kjedelig, men... Men han må på. Vi jobber videre til ukens billige spiller. Der har jeg Matt Ritchie. Ja, ok. Ja. Der, så ja, da tar jeg enig. Josh King der da. Ja, det er greit. Det er helt greit. Ja. Nei, det blir det. Jeg tenker å foreslå Spina igjen. Det anbefaler. Nei, ikke anbefaler han. Jeg tror kanskje det blir fjerde gameweek på rad på en eller annen måte involverer Daniels inni. Ja. Men han må bare opp. Ja, det er greit. Ja. Hva du sier, Christian? Jeg har kjørt Ashley der. Ashley Williams. Ja. Det er mye nypoengere på gang, altså. Plutselig skårer han med tissen, og det er god stemning. Ja. Legend in the making. Kostet 4,9. Ja. Ja. Så kommer vi til min favoritt, ukens donk. Hvem er det som bare alle forventer mye til, som blir å feil til helga? Så bare legg pungen på bordet og si. Jeg vet hvem jeg skal si. Ja, jeg vet også hva du skal si. Basert på det, noe vi har snakket om. Ja, jeg pleier å treffe deg, Donkeren. Jeg sier Jamie Vardy. Ja, det er sånn noe han da. Ja, ok. Jamie Vardy. Han blir ikke å score med Newcastle. Nei. Nei. Jeg tror ikke det. Jeg så Tor Christian Carlsen kalte han en 29 år gammel kontringsspiss som plutselig er verdisatt til 20 millioner pund. Det eneste som er dumme nok til å kjøpe han er kineserne. Ja. Eller Tor Christian. Ja, Vardy? Ja. Han har også vunnet kanskje Leicester et Premier League-gull. Nei, ja. Ja, litt sånn bråkjekk. Den tid kommer, men ok. Ja vel. Hva de sier? Du sier. Hva de sier? jeg synes det var utrolig vanskelig å finne en spiller. Så jeg vil ikke ta noen av dem jeg skal ned, fordi jeg blir å ta Eriksen i stedet. Ok. Har han det er ikke så mange som har han, skjønner du? Det er nok som har han. Ja, ja nei, jeg har ikke sjekket på sånt. Ja, men det er nok som har han. Han er nok populær. Ja, du trodde jeg skulle si Eriksen. Jeg trodde du skulle si Eriksen. Ja, nei. Jeg så på dem, men tenkte det var litt lav eier han der. Ja. Ok. Det går bra, altså. Ja. Det går bra. Hva du tror blir å dunke det til i helga? Jeg vet ikke hvor grensa dere skår her, for hva som er... Du har fri grense. Okay, da går jeg for... da går jeg for ja. Ja, tror jeg. Oi. Din jævel, Thomas. Det er bra dunk. Ja, fin dunk, det. Jeg er med på at det blir en tett kamp. Og at det ikke blir så mye mål.
Ja, den, okay. den ser jeg, for Norwich har jo ikke vært, de har ikke vært som Villa i den forstand at de har ikke sluppet inn mye mål, de har bare tapt. Altså i de tre siste kampene så er det ett måls tap hver kamp. Mm. Ikke sant? De rakner noen ganger da. Ja, av og til rakner de. Mm. Men, ja. Og så har de har noe. De har noen kamper der i hvert fall, sånn ja. Innimellom, hvor de klarer å skjerpe seg litt. Og så, og så er det sånn at, City har jo CL til uka. Mm. Og det har noe å si, tror jeg. Det er klart, det har noe å si. De kommer til å sette, kommer ikke til å pace på i 90 minutter. Hvis de får 2-0 til pause. Mm. Nei, og det er nok, det var jo en som var veldig på oss, fordi vi anbefalte Aguero nå sist. Mente vi ikke var, tenkte på hvileaspektet. Mm. Nå spilte jo Aguero 90 den kampen, men vi har jo sett tidligere at Pellegrini liker å ta av Aguero når de har en viktig kamp, og de leder. Så hvis det er 2-3-0 tidlig, så kan det nok godt hende at Aguero ikke får mer enn 60-70 minutter. Mm. Men så er jo samtidig, City må jo pace på noe for hvis han skal vinne noe denne sesongen. Ja. Og det er siste sesongen til Pellegrini, så eventuelt en eventuell skade til Aguero. Ja. Faen bryr han seg. Han kan bare stekke av fra problemet. Han, ja. han vil jo ha han ut sesongen. Ja. Så om han rykker på en skade i siste kampen, er det greit, men jeg føler jo... Ja. Altså, jeg er enig, altså, jeg tror ikke han er risky med han, men jeg vil tippe man må pace på noe for å vinne noe. Ja. Da kan han ikke hvile sin beste spiller. Nei, men... før vi runder av, så må vi bare takke vår sponsor, stayhard.no. Ja. Fantastisk nettside. Nydelig nettside. Bra frakt, gratis levering. Har du vært der? Masse størrelser. Har du vært på stedet da? Nei, ikke det. Masse merkevarer. Sortimentet er helt utrolig. Masse merkevarer. Shit. Og det høres ekstremt bra ut da. Apro, sa du din dog? Nei. Nei? Du liker å sy den inn i Stay Hard. Stay Hard Donk, som jeg kaller det nå. Stay Hard sin donk for denne runden her. Er Bøtland. Ja, det var en av de navnene han hadde på lista. Ja vel. Ja, det er brandfakkel. Men jeg tror ikke Bøtland holder nullen, og jeg tror at det er jævlige kamper fremover. Og... Jeg synes det er litt lite greit, ja. I en runde hvor det er så lite kamper og ta en keeper som donk. Men hvorfor da? Det er jo masse folk som har, da. Du må jo ta en av de spillerne som spiller faktisk i den runden her, da. Og ta en keeper nå blir jo helt sånn. Ok, jeg tar det til meg. Du skjønner jo hva jeg mener. Jeg skjønner hva du mener. Og så sier jeg... Har ikke tenkt på det her. Det er ikke så mange lag å velge heller, vet du. Nei, det er ikke det. Det er det som gjør det mer interessant, da, med en donk. Nå er jo donken mye mer tyngde. Men er ikke bøtten en grei? Altså, før vi undervurderer de poengene keeperen får. Men det er ingen som bytter keeperen nå. Hvis du har en spillende keeper i denne runden her, så finnes... Jeg er med. Vi har skjønt det. Ja, men han har ikke skjønt det. Jo, men han... Det er ikke opp til han å skjønne, for det er jeg som blir utfordret. Vet du hva jeg sier? Jeg tror at Tottenham blir å... Ali, sier jeg. Ali donk. Som er kvilt og levert seg. Han spiller gjennom to skader, så jeg. Playing through pain. Ja, pain barrier. Mm. Playing through pain. Da har vi pratet om Stay Hard. Veldig bra. Utrolig bra. Vi har fått min donk. Og vi er kommet til veien senere. Vemodig. Mm. Tusen takk, Thomas, for at du kom på besøk. Takk. Jeg håper alle følger rådene mine, bare. Denne serien. Og så håper alle sjekker ut fotballklubben. Ja, det også hadde vært hyggelig. På iTunes. Mm. Tusen takk, Solseth. Hyggelig å være. Tusen takk, Kristian. Takk til deg, Martin. Takk. Vil du si ha det? Ha det. Monster.